Å, herregud, for et år. Wow! Hallo, folkens! For den tiende gang denne FIFA-sesongen. Vi er nå tilbake med episode 10. Det er et stort tall. Dere har holdt ut med meg i 10 episoder. Dere har gått over liksom minst 100 likes hver episode. Noe som er helt sjukt. Og på forrige episode så spurte jeg, var den ballen inne, eller var den ballen ikke inne? Og responsen på dette, det var enormt. Det var cirka 50-50 som svarte ja og nei. Men jeg må være enig med dere på nei. Den hadde ikke gått inn uansett, for hele ballen må jo være over linja. Så ja, takk til alle dere som sa ifra. Takk til alle som kommenterte. Og jeg så også noen andre kommentarer. En kommentar sa noe annet, og det var, hvilket lag heier du på, Randulle? Vel, dette laget jeg heier på. Ja, vi gikk på en smell mot Sheffield Wednesday. Vi er ute av cupen, men det er en Mickey Mouse cup. Ingen bryr seg om den cupen. Og ja, dere kommer sikkert til å si ja, alle sier det, men det er faktisk sant, ingen bryr seg om Carling Cup. Vi fokuserer på FA cupen, vi fokuserer på Premier League, og vi fokuserer på Champions League. Alle de andre lagene er ute også. Så Liverpool eller City, gratulerer med Carling Cup allerede. Men folkens, før vi starter denne episoden her, så vil jeg gjerne snakke om en ting, og det er uploads på kanalen. Som dere har sett, så har jeg lest opp en Minecraft-video mellom denne episoden og episode 9. Den gikk ganske bra, det er nå har fått en del views, og dere ser ut til å like det, så det kommer da Minecraft en gang iblant. Og så har jeg tenkt å innlede til en helt ny serie nå. Så, hvis dere klarer å treffe 100 likes, så kommer den opp på lørdag. Og la oss bare klikke her nå. Hvis dere klarer å treffe 200 likes, så forskyver jeg det til i morgen. Da får dere en helt ny video i morgen. Og det er en ganske syk serie, og det kan jeg også si, det er ganske mye å se på. Så dere får nok av underholdning, nok av Randulle til å se på i evigheter. Det kan jeg love dere. Det er da første episode av denne serien. Og det er litt Halloween-relatert, så ja, jeg håper dere liker det. 100 likes, det kommer på lørdag. 200 likes, da kommer den i morgen. Så ja, det er helt opp til dere. Så får vi se hvordan det går an. Og så er det da den tredje tingen som jeg vil da diskutere i denne episoden. Og det er, jeg har laget en Instagram-bruker. Det er noe som jeg har gledet meg til. Fordi jeg vet at sosiale medier, når det kommer til det, så vet jeg at jeg har en del yngre seere. Jeg vet at dere liker Instagram. Det er veldig sånn enkel sosiale medier også. Fordi du kan bare legge ut noe, og så får folk informasjon. Jeg bruker heller Twitter på den engelske kanalen min. Men akkurat her så føler jeg at Instagram er strålende. Så ja, det plopper opp nok et Instagram-bilde her et sted, liksom rundt om på skjermen. Det er da et bilde jeg har lagt ut, og det vil også spoile hva jeg kommer til å legge ut, liksom hvis dere treffer da like-tagene. Så ja, hvis dere vil finne ut hva jeg kommer til å legge ut, hvilken serie, så gå over på min Instagram-bruker, sjekk den ut, gjerne følg. Jeg har nå 2 følgere eller noe, så vær så snill, jeg er ensom, jeg har ingen følgere, jeg har ingen venner, vær så snill! Så ja, hvis dere vil sjekke det, så gjerne gå over der. Hvis dere også vil følge, så blir dere oppdatert på alt som kommer ut, alt jeg kommer til å legge ut hver video. Så ja, gleder dere til det. Og utenom det, så kan vi endelig starte denne episoden. Unnskyld for en liten ramble på starten i hvert fall. Så ja, som du kan se, så er dette det laget jeg har tenkt til å bygge. Det ser helt vilt ut. Og hvorfor har jeg tenkt til å bygge dette? Jo, fordi jeg har lyst på et lilla kort. Og et lilla kort, det er ofte dyrt. Men når det kommer til Wijnaldum, så er han ikke så dyr. Han har uheldigvis 2 stjerners weak foot og 3 stjerners skill moves, men det kan vi klare å håndtere. 83 pace, 86 dribbling, 82 shooting og rundt 50k for denne magikeren som skårte hele 4 mål for å gi Newcastle sitt første seier denne sesongen. Videre så har vi en inform her ved navn Shane Long og en inform her ved navn Mendy. Dette laget vil komme på rundt 100k, så ja, la oss bare knipse og få det laget her ferdig. Hell yeah! Der har vi laget strålende. Vi har masse fargerike kort her. Vi har Hero, 2 Informer, sølvkort, og resten er Gold Rare. Vi har også en 5-stjerners her i McGeady, og en veldig stabil midtbane, rett og slett. Videre så har vi en god keeper, vi har bra forsvar, og jeg tror det kan bli veldig artig. Måten jeg fikk Wijnaldum på, den var litt interessant. Her er også en del gikk for seg. Gudda! Jeg har fått en annen til 54, Hunter, og perfekt posisjon! Yes! Så ja, jeg er dritspent. Der har vi hele laget. Alt er på full fitness, alt er på full kjemi, benken er også fullt opp. Vi har Douglas Costa, han kan være en interessant spiller å bytte på. Og så har vi også Ødegård. Han kan også være meget interessant. Så ja, folkens, la oss kjøre på 2 kamper. Let's go!
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Hva er laget? Hva gjør han der Didavi-typen der oppe på camspotten? Han har jo så å si ingen kjemi, men vi har Sosa, vi har Pereira, strålende spiller, Khedira. Det er stort sett Serie A med en helt komplett random spiller på cam med navn Didavi. Så ja, la oss kjøre på. Oi, det var en dum avgjørelse. Oi, det var en veldig dum avgjørelse. Hvorfor gjør du sånne dumme avgjørelser? Slutt med sånne dumme avgjørelser! Han går innover! Åh, shit, han treffer stall på det. Ok, 0-6, jeg hadde full kontroll. Nå bare takler jeg, og så får jeg ballen hele tiden, og den gikk faen. Beklager. Den gikk inn! Wow! Han står liksom stille, han bryter kanskje alle fysikkens lover med det skuddet der. Ok, ok, det er game on. Da, nå har vi bra spill her. Nå har vi faktisk bra spill her. Shane Long, gå forbi! Åh, det er så lekent! Åh, der satt den iske perfeksjonisten. Wow, hvorfor sier jeg sånt? Ja, det er veldig bra. Han bare løper forbi. Han sklir jo så til de grader. Og så bare iskalt opp i venstre hjørne. Godkjent. Ja, ja, ja. Gå igjennom. Bra. Bra, gutta. Reina er magiker, faktisk. Brasseklarering! Hva i alle dager skjedde der? Unnskyld meg. Men, hæ? Vinjaldum, Vinjaldum! Nå er den igjennom, vet du. Nå er den igjennom. Se på den da! Og så klinker vi til! Åh, Vinjaldum! Helten skjær i det 75. minutt! Det er en strålende goal! Jeg blir rett og slett glad å se på sånn. Se på han dribler, se på han bare går igjennom. Åh, det er så nydelig! Det er jo reine Lionel Messi. Rett og slett strålende. Ignorer den lille voice cracken der. Den var bare... Gå vekk fra den. Reina, ikke skuff meg nå, please Reina, vær en mann, vær en mann! Herregud, han er jo, han er ikke en mann, han er en maskin. Han er rett og slett en maskin, han er umenneskelig, er han. Jeg lurte den, trill rundt, Reina! Reina, det er i det 90. minutt. Da skal du være like god som du var de resterende 90 minuttene. Åh, det er så nærme! Der, vet du! Åh, min mann! Den gikk inn. Hvordan er det mulig? Jeg ville kanskje definere det som en frispark på starten her. Se, der så bare dytter den vekk litt. Men, alt er lov i kjærlighet og krig. I dette tilfellet er det bloody krig. Vi vinner kampen med 3-2. Vinjaldum, to målskårer. Han er magiker. Han har vært 50k. Det kan jeg med hånda på hjertet si. Han har vært 50k. Og siden jeg bablet i vei på starten av videoen, så bare hopper vi rett inn i en ny kamp. Nei, nå skal jeg lukke øynene mine, og jeg skal ikke se laget. Hva er min spådom? Jeg har følelse på BPL, men det finner jo ut midtveis i kampen, forhåpentligvis. Antageligvis ikke noe Ronaldo eller noe sånt, men jeg tror det er ganske bra. Nei, drit i da. Ikke gå igjennom da. Nei, hvis det er straffe. Herregud, dommer. Herregud, jeg var nær at den. Jeg var så vidt nær at den. Hvis du skårer nå, nei, eller jeg har jo Vin Diesel i mål, han er jo... Ustoppelig! Åh, det er så badass ut. Nå er det kontra her. Kontra. Der, Vinjaldum, nå! Det er ingen som stopper deg nå! Du er helten over alle helter! Er den høyre eller venstrebeint? Hohohoi! Snakkast da! Jeg ødela livet hans, bro! Jeg ødela livet hans! Åh, så ødelegger han livet mitt over å ikke la meg score. Nå! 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 Fall da! Allah! Hvorfor sier jeg Allah? For en scoring! Hva er en naturlig reaksjon for å si Allah? Ja, enig. Det er faktisk en klassegoal. To scoop turns, og den der er så delikat, så vakker, så fantastisk. Vinjaldum, nå! Det er din 45. sjanse. Kom igjen da, min venn. Kom igjen, det er så strålende passning. Åh, da vet du, det er strålende spill. Vinjaldum skåret ikke, men fytt i rakkeren for et forarbeid. Se på Shane Long, se hvor glad han er. Han tar all æren, han bare pirker han inn. Ok, greit, det var en god avslutning. Åh, Vinjaldum gjør alt selv, og for en ball det er. Han bare ser det åpne. Åh, det er jo regnet med sitt øse litt på der. Buenaventura, me amo, Buenaventura, yo es italiano, yo, Gianluigi Buffon. Det var da min italienske impression, ja, jeg prøvde meg i hvert fall. Hva skjedde med, hæ? Hva skjedde med kamera egentlig? Det surret seg, hæ? Yes,
Hurra! Jeg tror vi i finalen nå. Det ganske sjukt. Uansett, det har vært dagens episode. Beklager for masse snakking på starten, men hvis du liker det også, så det litt bra. Liksom lagbygging og sånt. Litt morsomheter, litt nyheter. Ja, jeg vet ikke hva jeg gjør. Men, uansett, Vinaldum, han var en strålende spiller. Prøv han ut hvis du har 50k. Veldig morsom å spille med. Han er dessverre bare 3-stjerner, noe som litt skuffende. Men uansett, jeg håper du har likt episoden. Husk, 100 likes. Episoden kommer ut på lørdag. 200 likes. Ny episode av en helt ny serie i morgen. Det er opp til dere, uansett, det har vært Randulle, legg igjen en like, følg meg på Instagram, linken er i beskrivelsen. Utenom det, abonner for mer, og ja, vi snakkes. Å herregud, for et hår, wow. Hallo folkens, for den tiende gang denne FIFA-sesongen, vi er nå tilbake med episode 10. Det er et stort tall, dere har holdt ut med meg i 10 episoder, dere har gått over liksom minst 100 likes hver episode, noe som er helt sjukt. Og på forrige episode så spurte jeg, var den ballen inne, eller var den ballen ikke inne? Og responsen på dette, det var enormt. Det var cirka 50-50 som svarte ja og nei. Men jeg må være enig med dere på nei. Den hadde ikke gått inn uansett, for hele ballen må jo være over linja. Så ja, takk til alle dere som sa ifra. Takk til alle som kommenterte. Og jeg så også noen andre kommentarer. En kommentar sa noe annet, og det var, hvilket lag heier du på, Randulle? Vel, dette laget jeg er på. Ja, vi gikk på en smell mot Sheffield Wednesday. Vi er ute av køppen, men det er en Mickey Mouse køppe. Ingen bryr seg om den køppen. Og ja, dere kommer sikkert til å si ja, alle sier det, men det er fordi sånn at ingen bryr seg om Carling Cup. Vi fokuserer på FA-køppen, vi fokuserer på Premier League, og vi fokuserer på Champions League. Alle de andre lagene er ute også. Så Liverpool eller City, gratulerer med Carling Cup allerede. Men folkens, før vi starter denne episoden her, så vil jeg gjerne snakke om en ting, og det er uploads på kanalen. Som dere har sett, så har jeg lest opp en Minecraft-video mellom denne episoden og episode 9. Den gikk ganske bra, det er nå har fått en del views, og dere ser ut til å like det, så det kommer da Minecraft en gang iblant. Og så har jeg tenkt å innlede til en helt ny serie nå. Så, hvis dere klarer å treffe 100 likes, så kommer den opp på lørdag. Og la oss bare klikke her nå. Hvis dere klarer å treffe 200 likes, så forskyver jeg det til i morgen. Da får dere en helt ny video i morgen. Og det er en ganske syk serie, og det kan jeg også si, det er ganske mye å se på. Så dere får nok av vikeren som skårte hele 4 mål for å gi Newcastle sitt første seier denne sesongen. Videre så har vi en inform her ved navn Shane Long, og en inform her ved navn Mendy. Dette laget vil komme på rundt 100k, så ja, la oss bare knipse og få det laget her ferdig. Hell yeah! Der har vi laget strålende, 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 strålende. Vi har masse fargerike kort her. Vi har Hero, 2 Informer, sølvkort, og resten er Gold Rare. Vi har også en 5-stjerners her i McGeady, og en veldig stabil midtbane, rett og slett. Videre så har vi en god keeper, vi har bra forsvar, og jeg tror det kan bli veldig artig. Måten jeg fikk Vinaldum på, den var litt interessant. Her er også en del vi gikk for seg. Gudda! Jeg har fått en annen til 54, Hunter, og perfekt posisjon! Yes! Så ja, jeg er dritspent. Der har vi hele laget. Alt er på full fitness, alt er på full kjemi, benken er også fullt opp. Vi har Douglas Costa, han kan være en interessant spiller å bytte på. Og så har vi også Ødegård, han kan også være meget interessant. Så ja, folkens, la oss kjøre på 2 kamper, let's go! Come on, come on, come on, come on, come on, come on! Hva er laget? Hva gjør han der, Didavi-typen der, oppe på camspotten? Han har jo så å si ingen kjemi, men vi har Sosa, vi har Pereira, strålende spiller, Khedira. Det er stort sett Serie A, med en helt komplett random spiller på cam, med navn Didavi. Så ja, la oss kjøre på. Oi, det var en dum avgjørelse. Oi, det var en veldig dum avgjørelse. Hvorfor gjør du sånne dumme avgjørelser? Slutt med sånne dumme avgjørelser! Han går inn over! Åh, shit, han treffer stall på det. Ok, 0-6, jeg hadde full kontroll. Nå bare takler jeg, og så får jeg ballen hele tiden, og den gikk faen. Beklager. Den gikk inn! Wow! Han står liksom stille, han bryter kanskje alle fysikkens lover med det skuddet der. Ok, ok, det er game on. Da, nå har vi bra spill her. Nå har vi faktisk bra spill her. Shane Long, gå forbi! Åh, det er så lekent! Åh, der satt den iske perfeksjonisten. Wow, hvorfor sier jeg sånt? Ja, det er veldig bra. Han bare løper forbi. Han sklir jo så til de grader. Og så bare iskalt opp i venstre hjørne. Godkjent. Ja, ja.
Ja, gå igjennom. Bra. Bra, gutta. Reina en magiker, faktisk. Brasseklarering! Hva i alle dager skjedde der? Unnskyld meg. Men, hæ? Vinjaldum. Nå er den igjennom, vet du. Nå er den igjennom. Se på nå, og så klinker vi til. Åh, Vinjaldum, helten kjær i det 75. minutt. Det et strålende goal. Jeg blir rett og slett glad å se på sånt. Se på han dribler, se på han bare går igjennom. Åh, det så nydelig. Det jo reine Lionel Messi. Rett og slett strålende. Ignorer den lille voice cracken der. Den var bare, gå vekk fra den. Reina, ikke skuff meg nå, please, Reina, vær en mann! Herregud, han er ikke en mann, han en maskin. Han rett og slett en maskin, han umenneskelig, han. Jeg lurte den, trill rundt, Reina. Underholdning nok av Randulle til å se på i evigheter, det kan jeg love dere. Det da første episode av denne serien, og det litt Halloween-relatert, så ja, jeg håper dere liker det. 100 likes, det kommer på lørdag. 200 likes, da kommer den i morgen. Så ja, det helt opp til dere, så får vi se hvordan det går an. Og så det da den tredje tingen som jeg vil da diskutere i denne episoden, og det jeg har laget en Instagram-bruker. Det noe som jeg har gledet meg til, fordi jeg vet at sosiale medier, når det kommer til det, så vet jeg at jeg har en del yngre seere. Jeg vet at dere liker Instagram, det en veldig sånn enkel sosial medie også, fordi du kan bare legge ut noe, og så får folk informasjon. Jeg bruker heller Twitter på den engelske kanalen min, men akkurat her så føler jeg at Instagram strålende. Så ja, det plopper opp nok et Instagram-bilde her et sted, liksom rundt om på skjermen. Det da et bilde jeg har lagt ut, og det vil også, det vil også spoile hva jeg kommer til å legge ut, liksom hvis dere treffer da like-tagene. Så ja, hvis dere vil finne ut hva jeg kommer til å legge ut, hvilken serie, så gå over på min Instagram-bruker, sjekk den ut, gjerne følg. Jeg har nå 2 følgere eller noe, så vær så snill, jeg ensom, jeg har ingen følgere, jeg har ingen venner, vær så snill! Så ja, hvis dere vil sjekke det, så gjerne gå over der. Hvis dere også vil følge, så blir dere oppdatert på alt som kommer ut, alt jeg kommer til å legge ut hver video, så ja, gleder dere til det. Og utenom det, så kan vi endelig starte denne episoden. Unnskyld for en liten ramble på starten i hvert fall. Så ja, som du kan se, så dette det laget jeg tenkte å bygge. Det ser helt vildt ut. Og hvorfor har jeg tenkt å bygge dette? Jo, fordi jeg har lyst på et lilla kort. Og et lilla kort, det ofte dyrt. Men når det kommer til Vinjaldum, så han ikke så dyr. Han har uheldigvis 2 stjerner weak foot og 3 stjerner skill moves, men det kan vi klare å håndtere. 83 pace, 86 dribbling, 82 shooting og rundt 50k for denne magen. Reina, det i det 90. minutt. Da skal du være like god som du var de resterende 90 minuttene. Åh, det så nærme! Der, vet du! Åh, min mann! Den gikk inn. Ha! Hvordan det mulig? Okay, jeg ville kanskje definere det som en frispark på starten her. Se, der så bare dytter den vekk litt. Men, alt er lov i kjærlighet og krig. I dette tilfellet det bloody krig. Vi vinner kampen med 3-2. Vinjaldum, 2 målskårer. Han en magiker. Han har vært 50k. Det kan jeg med hånda på hjertet si, han har vært 50k. Og siden jeg bablet i vei på starten av videoen, så bare hopper vi rett til en ny kamp. Okay, nå skal jeg lukke øynene mine, og jeg skal ikke se laget. Hva min spådom? Jeg har følelse på BPL, men det finner jo ut midtveis i kampen. Forhåpentligvis. Antageligvis ikke noe Ronaldo eller noe sånt, men jeg tror det ganske bra. Nei, drit i da. Ikke gå igjennom da. Nei, hvis det straffe. Herregud, dommer. Herregud, jeg var nær at den. Jeg var så vidt nær at den. Hvis du skårer nå. Nei, eller jeg har jo Vin Diesel i mål. Han jo ustoppelig. Det der så badass ut. Nå det kontra her. Kontra. Der, Vinjaldum, nå. Det ingen som stopper deg nå. Du har helten over alle helter. Den høyre eller venstrebeint? Hohohoi! Snakkast da! Jeg ødela livet hans, bro! Jeg ødela livet hans! Og så ødelegger han livet mitt over å ikke la meg score! Nå! Nå! Nå!